En hadde ingen unnskyldning for ikke å se bra ut under den festivalen i Vangen i helga. På sminkestasjonen fikk utallige festivaldeltagere satt prikken over i-en før de inntok selve festivalområdet. Skjegget har vel aldri vært så stilig som det i kveld? Nei, det er klart det at... Jeg tror kornet blir fornøyd når jeg finner dette i seng til. Ja, er det mange mannlige kunder også? Det er faktisk det. Mange som har skjegg i dag, så det er veldig gøy. Det må være litt sånn som dette når det er festival. Absolutt, det er derfor vi er her. Glitterer opp festivalen. Har du spilt den, eller? Ja, spil det står oppe til. Hei! Jeg ser du koser deg her nå, Erik. Ja, ja, vi gjør det. Koser oss. Hva er det med denne festivalen her? Det er så fantastisk. Ja, vi er jo ute i friske luft og koser oss med venner. Og det er været da! Det er helt fantastisk. Sensommer. På fredag så var det litt problemer med at det var lang ventetid når du hadde bestilt rekker og sånt. Går det greit i dag på lørdag? Mye bedre i dag enn hva det var i går. Vi ventet i 2 timer i går, men i dag vi får det med en gang. Ødela det humøret ditt i går, eller? Ja, i starten litt labert, men... På slutten, helt perfekt, ja. Og været i dag, det kunne ikke blitt bedre? Nei, dette er top notch, ja. Johnny, dette må være den feteste DJ-jobben du har i år, André. Ja, det kan du si. Dette er jo ren luksus. Og den kongeutsikten du har til scenen her, da? Ja, dette er jo VIP-plass nummer 1. Gleder du deg mest til i kveld? Nei, jeg synes jo Big Bang alltid leverer, men Slutface her fra Stavanger er så bra at de har skapt stor oppmerksomhet i utlandet, blant annet England, som jo er et vanskelig marked å bli lagt merke til. Anne, er det like hektisk i dag som det var på fredag med litt, hva skal jeg si, senere skjenketider? Ja, det er vel så hektisk, men i dag har vi en helt annen situasjon da enn vi hadde i går. Men det er kjempehektisk. Men det er litt kjekkere på jobb i dag da, kanskje? Ja, i dag er det kjekkere, selvfølgelig. Ingen som klager å syte? Jo, det er jo litt ventetid, men sånn er det på festival, og sånn må man jo vente på det som er for da. Men i dag er det mye bedre enn i går, altså. Heili, Slutface er akkurat ferdig med sitt show her. Hvordan var det å spille i Vangen? Det var så utrolig fint, altså. Og for en fin festival dere har laget, og så mye fine folk. Vi har kost oss kjempe mye. Hva føler du er spesielt med denne festivalen? Det var jo så god stemning her, og til tross for at de liksom følger koronaregler veldig bra, så er det fortsatt kjempehyggelig, og folk koser seg, så det er kjempefint. Så dere kommer igjen hvis dere blir invitert? Ja, absolutt. Når som helst bare ringer. Eline, du står i denne diggin-vogna på festivalen her. Er det travelt? Ja, det er travelt nå, ja. Hva er det som gjør det kjekt å stå her? Nei, det er å jobbe med disse her nå, og så ha gratis konsert, og så kan du ete, og så... ja. Er de blie, alle kundene deres? Ja, mesteparten er blie. Når de kommer opp her og får mat, det er jo kjempekjekt. Og sånn som det med drikker, dere har ikke de problemene, dere klarer å levere med en gang? Ja, heldigvis så har ikke vi hatt det samme problemet som de andre. Så når at de ikke har kjøpt for å drikke da, så kjøper de heller mat hos oss, så det er jo veldig bra. Så det har vært veldig travel for oss i går da, i hvert fall, når det ble mye ventetid med drikkinger. Det blir nok mest sannsynlig Vangen 2022. Steinar, da er katten ut av sekken. Det blir Vangenfestival neste år, til tross for enkelte problemer i år. Det har vært enkelte, la oss velge å kalle det startproblemer i år, men sånn summa summarum så tror jeg folk har storkost seg når de har vært i Vangen nå i helga. Ja, for det er jo en magisk stemning her inne. Ja, og det er ganske enkelt å lage en magisk stemning i Vangen, fordi vi har kulissene året rundt. Vi trenger bare å dandere litt rundt, og så er det den festivalen i Vangen. Og neste år kommer Ølåt å stå der på sekunder, altså.
Vet du hva? Da skal jeg love alle sammen at vi skal bli så mye bedre på det. Og vet dere hvem som kommer? Vi har booket et band til dere. Ikke tre busseruls, men Dumb Boys kommer i Vangen 2022, folkens. Da ligger Early Bird-billetter ute nå. Kommer dere garantert igjen neste år, eller? Ja, men hvis de serverer øl neste år, så kommer vi igjen. Vibeke, dette må være festivalens tøffeste kjør. Absolutt. Evelyn er alltid den kuleste huvudet i klesveien. Får du mange kommentarer, Evelyn? Oh my god. Vet du hva de sier? Det er ikke noe tull. Du frisker opp alt du er på, du. Selvfølgelig er det festival, så er det festival. Hva er det som er så fantastisk med denne Vangen-festivalen? Det er jo alt sammen. For det første at de har fått til dette. Men alle lys, alt det de har gjort, alle farger, alle flagg, alt sammen. Og ja, nei, jeg synes det er helt fantastisk. Det er veldig bra jobba. Og det er så kjekt å være på festival igjen. Hva er det du digger med denne festivalen? Vet du hva? At vi kan sitte i lag, og vet du hva? Det er så gøy! Tenk deg det, og bare arm i arm, faktisk. Det er så gøy! Gi en stor applaus, folkens, til Big Bang! Sin, de er skikkelig koselige her, altså. Hva synes du om stemningen her på festivalen? Det er dritbra. Det er helt konge. Ja, de kan det, må lage det koseligt. Kjempefint, kjempefint. Musikken, hva synes du om den i år? Det er variert, veldig fint. Kom igjen neste år også? Ja, det vil jeg si. Ja, absolutt. Det er råbra stemning, og det er, ja, de lager bra liv. Mm.